Tecken. Ah! Ah! Ah!
Bjørn til at du tenker an med hjelp mer. Vi rolig, vi rolig. Her tog inn og les atler dyr, og takk alt vitter, og anstell åndsje kjemmer ut. Så skal jeg takke meg alt. Oi framar teka, oi framar heva. Hei, Mathur. Kom nu, över här. Lukur? Nei. Det de ankar lukur opp. Jeg vil slippe av øynene, og det skal være i stundene, nå. Helt du større synd for bøttene, om du først? Nei, jeg ferdig. Det har vært så spennende. Gullhedjar? Segir du gullhedjar? Ja, sagst du ikke? Gullhedjar. Gullhedjar. Ja, bóðin. Fyrir hvað? Lata bóðin upp. Hún
Hon la seg en mann för löte så gärna. Och ja men här står det gott lätt jord trutjer men kan du sluta här så blir jag kon det nu fotboll är för en bil har du kungen har så att och för vi hata ojk att det en fast ja om man för hata ojk ha ha stämte den här kon gott lär Gull, gullætjur. Tatt undir húsum í hatta. Þið svo tjað svo mágu út. Þegar úr fyrir góðum. Þeim, færu. Góða nótt, góða nótt. Tatt undir húsum í hatta. Svo færa við. Bukti liggur á. Nú til gull heginn. Það er herrandu kóngur. Han var vengen. Åh, på skogen ikke sett røra. Du til som du satt du. Men bare sover du som du sier for bøtten du. Det finnes bare sakten du. Det er også ventet du ikke for å med bakken. Men hør her.